På den missen Ødegaard hadde mot Georgia i forrige landskap hadde selv bestemora mi skårt. Men jeg skal fortelle deg det i Los Cernos, at bestemora di hadde ikke vært der. Men jeg tar jo for gitt at bestemora mi hadde vært der, Jan Åge. Men bestemora di hadde ikke vært der, og hadde ikke kommet i riktig posisjon. Ro deg helt ned nå, Jan Åge. Det er ikke noe vits å ta dette personlig. Jeg er helt sikker på at bestemora mi hadde satt det skuddet der.